det å få et barn da, med litt andre utfordringer, det oppleves som et stort sjokk. Og jeg tenkte at det her klarer ikke vi. Det her er for tøft. Vi har to unger til. Det her kommer ikke til å gå. Vi klarer det ikke. Sånn var det i begynnelsen. Da er det. Oi.